Hallo og velkommen tilbake til en ny Hildur-tester. I dag tester vi ut Hue. Jeg tror det har med farge å gjøre. Den anbefaler at jeg bruker en kontroller. Jeg har tastatur, så vi får se hva som skjer. Kanskje må jeg gi opp, eller spille noe annet. Vi er en grå liten person. Vi kan springe, greit. Jeg har ikke sjekket opp kontrollene. Det er et brev der. Dearest Hugh. Oh, I've had the most dreadful luck. I feel terrible that you've been left alone all this time. The traitorous Dr. Grey tried to steal the annular spectrum, a ring I developed to allow perception and alteration of color. Some call them impossible colors. Impossible for Dr. Grey, maybe. Anyway, something went wrong. I turned a strange shade and became invisible. The ring, it fractured, scattering colored shards far and wide. I stayed at home for many weeks, watching, waiting, existing on this colored plane. I couldn't speak to you, nor interact with anything in the mono world. So I left. I left for the university where I hid away the colored tools I had created. I pray you have found what is left of the ring. Hva gjør vi da? Kan jeg hoppe over her? Ok. Den stoppet meg. Greit. Hvem i alle dager er det der? Ok. Jeg tror vi er i leiligheten vår. Vi satt oss i stolen? Nei. Føggel. Ok, det ble redd. Greit. En liten båt. Kan jeg fære å feske eller noe? En fyr der. Left shift. Hei! The fisherman caught a glimpse of something. Ok. Something unusual. Down past the lighthouse. Ok, takk, min gode herre. Kan jeg gå inn i denne her? Det kan jeg. Ok, så jeg tror jeg må ha en grønn shard for å komme meg igjennom her. Vil tro det. Her er det en blå ting. Jeg fant en blå farge. Oh my god. Since the beginning, we have pointed to the sky and declared it blue. Mm-hmm. It is this shared vision, this unquestioned understanding which connects us. But are you really seeing blue the same way I see it? Nope. Perhaps blue is nothing more than a shade of grey to you. Perhaps everyone in this world sees nothing but shades of grey. Don't you see, Hugh? This is why we're here. Okay, det her så ut som en skummel plass. La oss sjekke ut noen av husene først. Jeg har også en katt inn på kontoret, men jeg tror det går greit. Vi ser det her. Dette var vårt hus. Vi kjenner igjen fuglen. La oss gå inn her. Oi, nei, jeg trykte feil. Skal vi se. Kan jeg hoppe til den stigen der? Jeg lurer på om jeg kan ta tak i den. Yes. Hva er det der? Klarer jeg å hoppe? Nei, jeg tror ikke jeg kan lande på det skiltet der. Men det er noe... Det ser ut som en sånn... Jeg tenkte å si magisk ting. Men det er vel mer sannsynlig at det er noe... Kjemisk, kanskje? Jeg må ha rosa for å komme igjennom. Ok. Ok, så jeg tror jeg må ned i det skummelhølet. Jeg tror ikke jeg har noe mye valg.
Men når det kommer til å se farger og sånn da, vi ser jo faktisk farger litt forskjellig. Og nå tenker jeg ikke liksom bare folk som er fargeblinde og sånn der, men sånn generelt. Her kommer meg igjennom. Hallo? Hugh, is that you? Thank goodness, I've been trapped for days. Oi, stakkars. Help me get out of here. I keep hearing noises. Ok, så jeg skal trykke på den. Og så sånn. Haha! The rock! They just disappeared. I don't know how you did it. Who cares? I'm saved. Det er ikke den beste knappen å ha for å få samtaler videre. Kanskje jeg kan bruke musa til det også? Det vet jeg ikke. Den her så litt skummel ut. Men det går bra. Jeg er tøff. Ok, så her må jeg gjøre sånn. Haha! Hva har hun å si nå? Når du går til en kjøp, forventer en waterfall, er chansene at dine forventninger vil bli møtt. If you discard those expectations, don't you think instead the cave will be full of surprises? I ask for you, Hugh, to abandon your expectations, to pull me back from the brink of unreality. I need you to see the world not for what it is, but for what it can be. Okay. Så vi skal ikke forvente noen ting av det her. Greit. Hva som helst kan skje. Så det er jo fint. Å nei, her er det grått. Hei! Oh, hello there! Kan jeg... ok, jeg kan bruke mellomromstast. You startled me! I'm just resting my legs. Don't play too close to the water now. Hva hun drekk? Kan jeg få smak? Hva du synes om det her da? Var det ikke det her koselig her? Har du noe å si til det? I heard there are caves through the waterfall. Apparently they stretch for miles. I would never go myself though. It's far too dangerous. Ok. Men jeg som er en liten unge eller en kortvokst person. Jeg går inn i hula, selvfølgelig. Ok, blå. Blå? Hva er det her? Left shift pull. Ok, greit. Litt sånne små puzzles og sånn. Det liker jeg. Jeg vil ha den der. Det var ikke lurt, var det det? Jeg må ha den her først. Å, Gud. Ok, og så. Boop. Ui. Jeg er flink. Ok. Den. Og gå der. Og nå kan jeg gjøre det blått, sant? For da får jeg ikke stein i høyet, og jeg ramler ikke på piggene, håper jeg. Klarer jeg å hoppe det her da? Ja. Det her er sånn puzzles jeg liksom føler meg smart når jeg gjør. Her er problemet. Hvis jeg fjerner dem, så kommer jeg ikke opp dit. Men jeg klarer uansett ikke å hoppe dit. Tror du hva som skjer hvis vi lander på piggene? Skal vi teste? Sorry, hun. Gud, det var mer brutalt enn jeg trodde det skulle være. La oss prøve å bare fjerne. For det er rommet der oppe kommer vi kanskje til senere. Ok, her er det mer stein. Jeg tror vi må gå sånn, og så... For da kan vi gå opp på steinene, sant? Jeg liker der linjene som blir av vannet. Det var stilig.
Åh, oh, det var veldig mye sten. Ok, så vi må flytte den her. Logisk. La oss dytte den så vi ikke kommer oss forbi. Greit. Sånn. Da er vi trygge der. Håper jeg. Jeg kan jo være rask. For å være på den sikre siden. Ui! Ok. Et rom til. Åh! Oh. Klarer vi å springe fra den steinen? Åh, oh, pigga! Åh, oh, Gud! Vi har ikke... Ok, her... Den kan få komme forbi oss. Sånn. Åh, oh, Gud, hvor søt han er når han klatrer ned. Åh, oh, det er stor... Store soppa. Jeg liker... Ser dere vannet, liksom... Lander på høyet mitt? Åh, her er en sånn, den! Gud, han vet hva den gjør, men vi skal tydeligvis samle 28 sånne. Så det er jo fint. Jeg vet ikke helt hvor vi skal fære herifra. Var det en dør helt her oppe? Det er... Ah, det var en stogå her. Som det heter på godt norsk. Ok. Åh, her er det et nytt grått rom. Er det en ny sånn story-ting her? Ok, vi må se det her før vi gir oss. Hallo? Person med stort hode? Kan vi følge etter den? Nei. Den bare gikk sin vei. Hallo? Åh, en ny farge. Oh my god, det er sjøhester. Det er Svein og Svein. Herregud. Det var fint. Jeg er en sucker for lilla. Ok, så det her var en liten smakbit av Hue. Jeg liker det. Jeg liker pøslene. Er ikke sånn supervanskelig. De er sånn Hildur-vennlig, rett og slett. Og selve designet og feelingen og sånn der. Jeg liker det. Jeg har fått det gratis en eller annen gang på Epic Games. Jeg tror de fleste spillene jeg har prøvd på kanalen min i det siste er sånn der gratis spill fra Epic Games. Og jeg har likt de fleste, faktisk. Så det er ganske kjekt. Så ja. Jeg blir sikkert å prøve det her senere en gang. Når mine armer ikke er som nudler. Men ja, jeg likte det. Og takk for at dere så på, og så ses vi i neste video, når enn det blir. Jeg skal prøve fremover å legge ut videoer annen hver uke. Jeg har nå ordnet meg noen som redigerer video. Hei Jotta, du er flink, håper jeg. Så ja, og til slutt så vil jeg også si forresten, takk til min eneste Patreon-person, som er han militanten, du er super. Og til resten, ha det bra.